Naste sparlur, tja Alexandrianaren avdugaur, og kastar uttøra ljóta ansikt. Til Galaterbrev 5:12. Vi leser enske King James for å høre Guds ord. I would they were even cut off, which trouble you. Og Galatio var det sånn her var det kommet falsklære inn at det var ikke nok av å være frelster av nei, du skulle halda Mosele, utan du helst Mosele, så var du slett frelster. Og så har du fyllt ut av det ferdig fra nei og andanon, Noar andanon, til at gang under Mosele som vet til frelso. Paulus sier, det er fallende fra nøyene, det er fallende fra Kristi. Apropos babsar, øyne frelster, tar fallende fra Kristi. Så gagnar Kristus dem ikke. Da sier han vittar, Kristus gagnar til ikke. Men her stendur, I would they were even cut off, which trouble you. Jeg vilja at hår som kommer inn til middelen som avregva til kun, var skorner av, det vil si, skorner av fra torra lika med torra møgnihøyt her, og blekkar det ut. Sjálvande. Hva sier gamla danska? Galaterbrevet 5:12. Gid de måtte avskæres som forvirre eder. Akkurat det samme. Ja, men du tar av skil. Tar skilja bautjena. Hva det hele dreier seg om? Luther, han sier, wollte Gott, dass sie auch ausgerottet würden, die euch verstören. Ausgerottet, uterottar, utelokkar, utblekkar. Men møyningen rødt. Men det er nekka vi skjera gjerra, kvette av. Hva sier så her som stottaren her? Her støyndeir stottaren, tverrøyser deir, han ber likamlige deir, han røyser vir deir her. Et lag hvordan blindavur. Blindavur er en alexandriskun forvirrings-Babylons anda. Og det tid alt som brukar det lort her, enn for den øyneste øyne av det kun. Galaterbrev 5:12 og hesten Satans lorten sa Victor Danielsen. Jeg vildi at hør skulle skåre seg sjálvar sundur. Tør og vittløya tikkun. Tør skulle skåre seg sjálvar sundur? Hva er det for en mevor? Hatta lukt Pauluset? Det overhøver bøybelst at ikke slukt? Hatta lukt slett ikke Pauluset? At her skulle skåre seg selv var suntur, til jo en knuiv skåre seg og dripe seg. Hvor gjør det? Hvor gjør det? Det gjør ønsken. Ikke en gang en psykopat og anker som ding-dong i høttene kunne funnet på det. Hva sier så dette lortet til Jakob Dahl? Jakob Dahl sa sparlur sier og Galaterbrevene 5:12 gav vi et hår som øsa dukken opp høyde limlesta seg sjálvar. Vet du hva det er? Det er gjelda seg. Og vet du hvert? Og i katolisismen hever man til det er en satanisk falslære, slukka som alt annet i katolisismene. Etter gang og pushka seg sjálvar. Til da seta i Filippinen, pushka seg til blaue rennur, og krossfesta kvann annan. Trudje menn heng her krossfester, og genga 20 her og pushka seg. Hatt er babylonist, iver høver ikkje Kristi. Og det her var til at tar poina kjøtt og halda til gagna andan til gjerda iver høver ikkje. Litt av naglun og sove av kaldum gulve. Du hører om alt det her i samband med Luther, Arna blei frelstur. At det er fullkomelig myrkur. Og det er løytis her. At tar som her ute, du tar som ikke suttjandi, at tar måtte bare skåre så han suntur, gjeltse og ditten og datten. Til det høver ikke møyne vi er sånn. Møyne at tar måtte være blekkar ut, skorner av. Det vil si at tid skjer at hør av, til det er avskårner. Man sier det til et uttrykk, skjer han av, eller skjer teg av. Det er mest at kappa det av,
Så det är inte långt en vad ska det är inte långt en pastor av ner till att bli en färra. Tur bli en färra. Det är fastlärare ut igen. Har det som Paulus manar vi. Vad säger så att det är sataniska lortet hela Trondheim. Vad säger det? Kan det vara näka bättre ta det bitcher av Alexanderskan sataniskan sant? Ikke oppette. Det lukkar reivrent sataniskt. Og det starblender. Det som ikke sådja der. Galaterbrev 5:12. Jeg hei vilja at hår som avregva tikkum vi hese talene om omskjering, hadde skåre alt undan seg sjálfun. Skåre alt undan seg sjálfun. Slukt sier Paulus onke ærastanne, og hatt er bibelst, men hatt er katolst. Hatt er luktar ekvelja katolst, men bibelst. Men katolska skøtjan bibelsk, hon er antibibelsk. Hon er så satanisk som hon kan være. Og henne hadde bjau inn. Tischendorf Arnan fann Sinaiticus handrite nere i Katarino-klostren og nere i angstan nere i Øymørsen her nere. Han var ikke pavan, eller han førte pavan også i 18 år, hadde vært bestilt. Tog at han hadde 8 handrit som et Vatikanus, vi har brukt for en øron, Alexanderskon, gamlen handrite, men alt ur Alexander er korrupt. Hvert er det eneste 8. Vi som er bibeltryggvande, stål ikke på næka ur Alexandrio. Ikke! En minne tikkun som ståla då i. Føreska King James. Jeg vil de at hårvør skorner av, som avregva tikkun. Det var det som Luther sier, det var det som gamla danska sier, det var det som King James sier. Det er Guds år. Det er kongerie det her, så nå varst du da, tog en drumpor.